Hva er det tusenbein liker å spise da? Gulrøtter. Er det noe annet enn liker å spise også, eller? Jeg tror ikke det er jord. Jord? Planter. Men hvor bor tusenbeinet hen? I jorda. Men det er jo ikke noe jord her inne. Ja, men det er bare litt spørsmål. Kanskje det er hull i veggen som krøy seg inn? Eller kanskje mellom dør. Men hvorfor, hvorfor tror du at den har lyst inn da? Kanskje den var kald? Nei, det kan ikke være opp det, ja. Hva synes den bæsjer nå? Ja, tror du det tusenbeinet bæsjer? Nå prompa den. Gjorde den det? Jeg ser bæsjulet, skal jeg vise. Ser du? Akkurat. Men har tusenbeinet noen familie da? Ja. Ja, kanskje den har gått bort. Hvor tror dere den bor? Inne i jorda, har vi sagt. Ja, men tror dere det er jorda her i barnehagen, eller jorda i skogen? Kanskje jord her inne i gangen, fordi barna kledde seg. Ah, det bøsse som dere og vi voksne drar med inn? Ja. Ja, kanskje det. Kanskje den er limt seg fast? Tror dere, tror dere det er gutt eller jente? Jeg synes det ser ut som en gutt. Hvorfor ser du som en gutt da? Fordi jenter, de har ikke så... De ser ikke sånn ut. Å nei, hvordan ser jentene Oi, ut? Oi, en bro. Hvordan ser jentene ut? Jeg vet ikke. Oi, vær forsiktig nå. Inni broen. Oi, ja, det er plass, så den kan gå under. Ja. Akkurat.